kjære koronapublikum. Yes. Det hyggelig. Hjertelig velkommen til et prosjekt som jeg tror litt sånn spesielt I musikklinjesammenheng I hele Norge faktisk. Det en veldig etablert fritidsorganisasjon, Krokstad Storband, som møter folk 18-20 års alder som liksom på vei utover I et eller annet hektisk, litt annerledes enn når jeg på skolen. Stramme prøvetider, mange regler, forberede seg og så videre. Vi har hatt en intens prøveperiode, og nå skal vi vise fram resultatet. Ok? Ta et sånt skikkelig jubel for øre. Og så hvis det en rolig låt, så det sånn, da må du ta en sånn applaus. Nei, det var ikke noe. Litt mer da, sånn. God fornøyelse. Thank you.
skummelt. Det som med et storvann jo det at det består liksom av et kont, og det består en sammensetning av blåsere som gjør at det kan brukes til veldig mye rart. Et av målene med kveldskonsert å kunne tilpasse nummer som passer det enkelte hovedinstrument. Det jo ganske bredt, sikkert mange her som kjenner hovedinstrumentet i klassen godt. Det første vi skal gjøre, det veldig klassisk. Det dreier seg om noe som vi ofte spiller i, nemlig tuxedo. Hjertelig velkommen til vokalkvartett Tuxedo Junction. Applaus! Sagt navnet på dem som var inne da, men jeg kan ikke utenatt, så jeg må bare ta det her.
Men de har jo gått alt, så trenger ikke gjøre mer. Okay, ja, det et stort skifte. Da skal vi over litt sånn i den gangen som jazzen begynte å bli litt sånn inspirert fra mange steder i verden. Nå skal vi til en standardlåt som heter A Night in Tunisia, og som jeg har laget et arrangement for trombone og horn. Og da skal jeg ta denne mikken her. Applaus for Aksel og Sandra. Gitar, og han som spiller på den gitaren, han heter
Isak, og så jeg veldig lei meg, Isak, for at jeg kalte deg for Ole så mange ganger. Men jeg mener at jeg har ikke helt orden på, den der lista, men nå har jeg husket det, ok? Veldig bra. Applaus for Isak. Thank you.
presenterte ikke låta, ja, men skal vi si hva han het sammen? 1, 2, 3. Det smart av dere, altså. Ok, stor ny forandring. Nå kommer det litt sånn svinga popmusikk. Hun dama her var vel ganske dopa for noen år siden. Har gått bort nå. Det kommer en Amy Winehouse-låt som heter Valerie. Og den det Vanessa og Amanda som skal synge. Og her kommer introen. Store kontraster. Da kommer det inn en
på sist, ja. Da tar vi en klapp for Henrik. Og da skal vi rett og slett gjøre en standard Count Basie. Melodi Count Basie var jo en orkesterleder med storband for mange, mange år siden. Han spilte piano, og så satt han sånn og pirka litt på tangentene, husker jeg. Men vi skal gjøre en låt som skrevet av hans gitarrist. Freddie Green heter han gitaristen, og han så ut som han sov i 40 år. Men han har laget en veldig fint låt som heter Until I Met You. Solo, bass og litt sang og storband. Ding, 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 ding
Thomas Stetson. Yes, vi skal holde oss litt I det luftige løpet, og så skal vi få inn noen... Ja, vær så god. Her, ja. Skal vi få inn noen treblåstere som skal spille en veldig søt sang. Den laget av han som, som har lagd denne. Badetemperaturene. Ikke sant? Ja. Det en kar som heter Neil Hefti. Han har lagd den kjenningsmelodien til Reiseradion. Også har han lagd denne her, som heter Cute. For me to do, I'm hoping.
for Mara. Då ska vi över på ett instrument igen. Då ska vi få in Anna. Spelar akkordeon, tror jag det heter, men du sa trekspill på en övelse, så då har jag det som redan säger det. Men vi ska göra en fin låt här som är utgångs... Ja, applaus då. Ska en melodi som ble gjort kjent av en munnspiller for mange år siden. En vals, en jazzvals som heter Blusett.
pause. Så kom tillbaka. Ja. Yeah.
Yes, da skal vi over til de klassiske slagverkerne I klassen som har stått bak der og spilt litt perkusjon på låter frem til nå. Her kommer det, og da klapper vi da, vet du. Så. Åse Marie og Kjetil skal spille sammen med oss Lill Darling. Thank you.
generation. Jag är nästan inte tagit. Då ska det bli en stor kontrast. Vi ska till en av Norges största rockband som jag har lagt en ordentlig en sån heavy kruner version av. Vi ska strax få möta Alexander och han ska göra Splitter Pine. Många var det som kände den?
skjønner skyggen og vei våken så skjermes greiene store høvding skriser ut herre Da skal vi gjøre meg ta en reis opp vi også skal gi en applaus for Krokstad Storvall. Da kommer klassens andre klassiske gitarrist inn, Rebecca. Versjon av en sang, eller en komposisjon, tror jeg vi sier, som alle har hørt. Denne her det ikke så mange som synger, men det en del som spiller den, og dere har hørt den før. Her kommer vår versjon, den har en veldig kul titel, Flight 76. Thank you.
Så vent litt da. Som vi får lov til å være en del av, da. Det jo helt jo UFO. Jeg tror liksom det jo ingen som egentlig nesten vet hva det betyr. Det skal avsløres nå etter hvert dette nummeret, men nå skal vi få et veldig sånn sammensatt UFO-nummer. Vi har fått inn pianisten I klassen, og vi skal også få hengt på Eirik, som bak I kulissen her etter hvert. Men her kommer det vår versjon av UFO. Og nå tror jeg den, ja, det var bra. Fint. Alle klare for UFO? Ja. Ja.
Nu får jag. Thank you.
ikke å forklare det. Så må man se. Sverige, og vi skal få et svensk. I Sverige så jo popmusikk en kunstart. Har den fått til noe voldsomt for mange år siden? Begynte vi kanskje med ABBA. Men de har liksom en sånn kultur for å tenke veldig kommersielt da. Her kommer en veldig kommersiell låt fra Sverige som egentlig handler om å kysse en jente, men vi har snudd en trille rundt. Ok, her kommer His Kiss. Oh,
can't resist. She can't resist. Oh, she's beautiful, oh so beautiful. She's beautiful, oh so beautiful. Oh, she's beautiful, oh so beautiful, yeah. He's got that sunshine, looks like a gold mine. Living in the hillside, and he's killing by the sunshine. Boy, boy, can't handle this. Come on, this time in the heart, and he's
mang ska vi mestre dagen I dag, tenk kan bli vår beste dag. Mang ska vi møte, mang ska vi mestre dagen I morgen kan bli vår beste dag. Thank you.
Tour de France også, så er det ja. Tusen takk for at dere kom. Kanskje vi gjentar dette her en gang til ut på våren. Når det kanskje mulig for å få ut noe mer folk. Vel hjem! Ha det!